يصير بفريق من اللي تسكر مانوفريير بونتو باس وفي العتب عنك من بس ملعبه بلاس تسكير هو بدي اللي تفاهم عندها وما فهم هي تم لك فده اللي نستوب لتياس وده دفع فاكراس تفوته بلاس وده ما Populært kan vi si at veldig mange flyplaner på gress har ballonghjul. Mye luft. Det kan ikke være god og så mye. Her kommer vi også tauene med Dakota DC-3-en, et utrolig vakkert fly. Og den har fått ny dekor. Dette en identisk dekor med hva flyet hadde når det kom til Norge etter 2. verdenskrig. Identisk dekor. Og vi prøver å starte Antonoven med manuell kraft. 3 mann henger i propellen og drar rundt. Og denne russisk-ukrainske